Ulikheter. For ulikheter gjelder også følgende regel. Det er aldri lov å multiplisere eller dividere med et uttrykk som inneholder den ukjente. Og grunnen til det er at vi vet ikke om den ukjente er null eller negativ, så vi vet ikke om vi må snu fortegnet eller ikke. La oss se på et eksempel. Dette er en ulikhet. Vi skal løse denne. Å løse denne betyr å finne de x-ene som gjør at denne ulikheten er oppfylt. Det kan da være fristende å gange med x minus 1 på begge sider, og deretter løse på vanlig måte. Det kan vi ikke gjøre. Og grunnen til det er at vi vet ikke om x minus 1 er positivt eller negativt, så vi vet ikke om vi er nødt til å snu fortegnet eller ikke. Derfor må vi løse denne ulikheten på en annen måte. Og måten vi gjør det på er å ta den eneren her over på andre siden. Da får vi 2x minus 5 delt på x minus 1 minus 1 er større enn 0. Så benytter vi oss av det faktum at 1 er det samme som noe delt på noe, uansett hva dette noe er, bare det samme opp og nede. Med andre ord, vi kan skrive x minus 1 delt på x minus 1. Det er altså 1. Og så setter vi inn det her. 2x minus 5 delt på x minus 1 minus x minus 1, x minus 1, er større enn 0. Og grunnen til at akkurat dette valget var hensiktsmessig her, å skyte inn en sånn ener, er det at da har vi fellesnevner. Det samme nevner der som der. Og fra brøkregninga vet vi da at da kan vi sette alt på en fellesnevner. Da får vi 2x minus 5 minus, og her er parentes helt avgjørende, x minus 1 er større enn 0. Da får vi 2x minus 5 minus x, minus og minus gir pluss 1, x minus 1 er større enn 0, og som gjør at vi til slutt får x minus 4 delt på x minus 1 er større enn 0. Nå må vi ta og se nærmere på venstre siden på denne og finne ut for hvilken x er det her positivt. Altså for hvilken verdi av x er det uttrykket her større enn 0. Og for å finne ut det så bruker vi et fortegnskjema. Så la oss se litt nærmere på både teller og nevner, og vi ser at den her er 0 for x lik 4, og den der er lik 0 for x lik 1. Så tar vi ledd for ledd. La oss se nærmere først på x minus 4. Det har jo et nullpunkt her. Og hvis vi er større enn 4, for eksempel 5, så er den her positiv. Hvis vi er mindre enn 4, for eksempel 0, så er den negativ. Da er vi ferdig med teller. Så da ser vi på nevner. X minus 1. Den er lik 0 for x lik 1. Da setter vi et kryss her, og grunnen til det er det at den her er i nevneren, og vi kan ikke velge x lik 1, for da får vi delt på 0, og det er ikke lov. Så her blir det kryss. Hvis vi er større enn 1, for eksempel 5, så får vi 5 minus 1 som er positivt. Hvis vi er mindre enn 1, for eksempel 0, så er det her minus 1, altså negativt. Hvis vi da ser på hele brøken, altså x minus 4 delt på x minus 1, så ser vi at dersom den er negativ negativ, så er forholdet positivt, altså negativ negativ gir positivt. Negativt positivt gir negativt. 0. Og pluss gir også pluss. Og vi skal jo ha når denne er positivt, altså større enn 0. Og da ser vi at her er det løsning. Og her er det løsning. Med andre ord, dersom x'en er mindre enn 1, så har vi løsning. Eller dersom x er større enn 4, så har vi løsning. Det betyr altså at denne ulikheten
har løsninger for enten x mindre enn 1, så er det løsning, eller x større enn 4, er også løsning.